Hvorfor er det så blie gutta her? Det er trygt og jævlig. Det var nattinnlegg, jeg tror jeg har gått det. Hva hent på ferdig da? Bare for deg, hva? Stå på deg, gutta! Det går flekker. Rød tråd igjen med, da. Rød tråd igjen med, da. Linje. Rød tråd. Ja, ok. Ja.